Phil Collins in Juliet. Godfather is number 2. For the
går vekk fra ledningene der. Hans Nilsen igjen ny banerekord. Igjen ny banerekord på Hans Nilsen, denne gangen på 1.02,9. 1.02,9 på Hans Nilsen og 3 poeng. 2 poeng Audun Ove Ulfen og 1 poeng Les Collins. In heat number 12, Hans Nilsen, 3 points, a new track record, 62.9, Hans Nilsen, 3 points, a new track record. Audun Ove Olsen, 2 points, and Les Collins, 1 point. Og da har vi altså kjørt 3 omganger. Og vi kan lese alle 16. Så langt. Trond Elges Greting har 1 poeng. Phil Collins, 6 poeng. Steve Rutten, 3 poeng. Hans Nilsen, 9 poeng. Ida Terromar, 4 poeng. Kjell Gimre, 1 poeng. Edgar Stangeland, 0 poeng. Erik Gunnarsen, 3 poeng. Joe Owen, 6 poeng. Les Collins.